Vi har gledet oss veldig til dette, og vet at vi har veldig flinke folk på programmet. Og det tror jeg dere kommer, det kan bare glede dere, for å si det sånn. Jeg skulle si at hvis dere synes det var litt rart at dere fikk et lodd ved døra og ble spurt om dere skulle ha lunsj, så er det fordi at på slutten av dagen så tar vi en loddtrekning, og da har vi to veldig fine bildebokgevinster. Og så var det også at vi ikke ville at liksom, de som driver kafé her skal smøre opp masse mat. Hvis ikke, det, så, det er derfor vi liksom spurte hvem som skal ha mat, ikke for at vi skal ha noe med det sånn sett. Da. Og for å unngå å kaste mye mat. Jeg heter forresten Elisabeth Hovde Johannessen. Jeg underviser på norsk på lærerutdanningene. Og jeg heter Ingrid Høybo, og jeg kommer fra estetiske fag. Og dette er et samarbeid mellom estetiske fag, altså Institutt for estetiske fag, og Institutt for språk og litteratur. Det er i USN, altså universitetet, i Sør-Øst-Norge sin regi. Vi har jo blitt universitet siden sist vi hadde bildebokkonferanse. Mm. Ja, og ikke nok med det at vi har blitt universitet, men vi har også fått et splitter nytt blues-studium. Og det er, som sa hør og bør, i en bluesby som Bluesby som Notodden. Og vi har spurt Bård Gunnar Mo, som er liksom primus motor for dette studiet, om å innlede med noen ord om studiet, og så skal vi få høre musikere fra bluesstudiet. Og så benytter vi liksom anledningen til å gratulere og takke for at du tok deg tid og anledning til å samle studenter, sånn at vi kan få noen musikalske toner til å starte med. Ja, hjertelig takk skal du ha. Ja, takk til dere. Bra. Flott. Ja, sånn. Nei, jeg også programansvarlig for Blystudiet. Det startet opp på i august under festivalen i år. Vi er nå nesten ferdig med første semester. Og jeg må jo si tilbake til Elisabeth og Ingrid, det var veldig hyggelig å bli invitert. For nå er vi også en del av estetiske, Institutt for estetiske fag, og det er viktig at vi kan samle forskjellige retninger innenfor instituttet vårt og gjøre ting sammen. Så det er et godt møte, synes vi da. La meg forklare kort om blusstudiet. Det er et 30-poengs studiefag som går over to semester. Det består av to emner. Det ene emnet er det vi skal høre litt fra i dag, som er det utøvende. Altså her er det seks studenter som skal synge og spille. Så har vi også et emne som heter blues og samfunn, som henger seg på den bevegelsen, community arts-bevegelsen. Der er også community music hører med. Og man kan jo si at egentlig etableringen av studiet er kanskje community music i et nøtteskall, der man bruker kompetansen og miljøet i Notodden til å danne et studium på universitet. Så nå skal ikke jeg oppholde dere lenger. Da ønsker jeg velkommen. Kom igjen dere, opp på scenen. Ja, jeg heter Kristine, og dette her er Andreas, og Kristoffer, og Hans-Henrik. Vi skal spille Love in Vain, som originalt er skrevet av Robert Johnson. Men vi har tatt inspirasjon av Rolling Stones sin versjon. Så får vi håpe at det går bra. Ja, tusen hjertelig takk for at så mange har kommet hit i dag. Den sangen vi skal synge nå har en... Når Robert Johnson lagde denne sangen her, så hadde han tanken om kjærlighet og lengsel i denne låta her. Tilbake på den tida så var toget nærmest et symbol for det å kanskje komme til en ny fase i livet, eller avslutte en fase i livet. Så det er derfor mange da man skrev mye om tog. Ja, er du klare? Klar. Thank you.
Takk så mye. Da skal det radarparet som står der komme opp. Det Linn og Kjersti som skal synge. Ja, det kan de presentere selv.
Hallo. Vi skal synge en låt for dere som Nina Simone har originalt. Og den låta heter Be My Husband. Den fra 1965. Og den på pensumlista vår på studiet. Det også en kjærlighetssang. Love me good. Oh, daddy,
daddy, now, now, love me good. Oh, daddy, now, now, love me good. Oh, daddy, now, now, love me good. Oh, daddy, now, now, love me good. Thank you.